Kjønn. Hva er kjønn? De fleste av oss tenker ikke på dette i hverdagen. Det er noe vi blir født med, noe naturgitt. Det hjelper oss å velge riktige klær, riktig do. Det hjelper oss å dele andre grupper. Spør folk i gata hva kjønn er, får du et raskt svar. Jeg tenker på gutt og jente. Mann og kvinne. Det blir gjerne mann og kvinne da. Mann og dame? Mann og kvinne? Ja. Jeg tenker på jenter og gutter da. Ja, tenker det samme egentlig. Altså mange tenker ikke på kjønn fordi at det bare gir seg selv. Men så er det for mange, så føles det som at det ikke er så lett sånn en til en. Elisabeth Engebretsen er kjønnsforsker ved Universitetet i Oslo. Ifølge henne er kjønn ikke så enkelt. Kjønn er jo mange ting. Man kan snakke om biologisk kjønn i forhold til fysiologiske egenskaper. Gutter er gjerne litt høyere og sånn, og sterkere. Og jenter er litt lavere og pupper og sånn. Vi har sosiale kjønn, som er sett på som konsekvens av det biologiske kjønn. Kvinner beveger seg jo litt mindre tungt enn menn. Han går med mannen til klær. Men så kan det også være selvfølgelig altså det personlige. Altså hvordan definerer jeg min kjønnsidentitet? Ja, Mandia. Nei, han er mannen min. Så selv om han sitter her og ser ut som en dame, han ser ut som en dame for faen, så, så er han mannen min. Jeg er transperson. Det innebærer at man har bestemt seg for å være et eller annet sted på veien mellom mann og kvinne. Jeg har jo hatt disse tingene fra jeg var ca. 8-9 år gammel. I en periode så tror jeg var mer glad i mine kjærester sine klesskap enn i kjærestene mine. Vi visste jo ingenting egentlig hva dette var for noe. Jeg visste det ikke. I ukebladene så leste du om de som gjennomgikk kjønnsskifteoperasjoner. Og soldater som ble til vakre kvinner og så videre. Det var jo tabloidoppslag. Det var ikke så store muligheter den gangen, og du kunne ikke komme ut med sånne ting. I en alder av 56 år valgte Jan Elisabeth å komme ut til kona og hele verden som åpen trans. Til syvende og sist er det jo du selv som må ta steget. Og bestemme deg for å stole på hvem du er. For det er jo egentlig det handler om, å være så trygg på seg selv at du kan stå frem og vise verden hvem du er, uansett. Det å være trans blir mer og mer kjent. Men det er ulike måter å være trans på. Er trans en identitet, eller er det rett og slett en betegnelse på en prosess, hvor man går fra en kjønnsidentitet til en annen? Da er man ikke trans lenger, da er man jo blitt det andre kjønnet. Jeg kan synes enkelte aspekter ved mannsrollen er slitsom, men jeg føler meg alltid hjemme i den. Eller jeg føler på en måte en annen slags tilhørighet, eller det man kaller identitet da. Jeg bruker trans som et begrep for mennesker som opplever å være et annet kjønn enn det de ble registrert som da de ble født. Kalte meg selv kvinne til jeg var 7 år. Personlig så synes jeg det var ubehagelig å bli oppfattet som kvinne den tiden hvor jeg ikke lenger hadde lyst til det. Og synes at det var fornedrende og vondt å bli forstått som dame av andre. Hvorfor var det fornedrende og vondt å bli forstått som dame? Fordi det er fornedrende og vondt å bli forstått som et annet kjønn enn det man er for alle mennesker. Noen folk
beskriver seg selv som født i feil kropp. For meg sier det ingen hverken språklig eller liksom faktisk mening. Det er ikke noe feil med kroppen min. Jeg har ikke byttet den ut. Kjønn er ikke en essens som hverken er knyttet til hjernen min, kroppen min eller noen ting annet. Kjønn er altså ikke det eneste som definerer personligheten vår. Men det virker som om samfunnet er veldig opptatt av å dele folk i grupper på bakgrunn av kjønn. Ethvert samfunn er jo fundert på å tenke folk inn i båser, inn i kategorier. Og kjønn er en veldig sentral del av denne båssettingen. Man starter jo med, ikke sant, når et nytt menneske blir født. Hva er det første spørsmålet, ikke sant? Er det jente eller gutt? Jeg liker det engelske ordet genderqueer. Jeg er heldig å ikke ha så langt hår, så da slipper jeg å ta på masse wigcaps og masse greier for å få orden med håret under en parykk. Stort sett så går det vel ut på at jeg føler meg litt sånn hverken eller. Så ser jeg jo tilbake på barndommen og hele oppveksten at det her er noe som passer for meg hele veien. Jeg bare hadde ikke noe ord for det. Jeg visste ikke at det var en mulighet. For du blir jo aldri fortalt at du kan være noe annet. Jeg er interessert i alt mulig rart, driver mye med cosplay. Cosplay handler jo om å kle seg ut som fiktive karakterer. Jeg kan si at når jeg cosplayer en karakter, så tenker jeg veldig lite over dette med kjønn og hvilket kjønn karakteren har. Kanskje for noen spiller det en rolle, for min del så bare er ikke det noe jeg tenker på. Hvis jeg skal mer ut av denne her, så blir det bare awkward. Miljøet rundt cosplay er jo... Det er ikke et sted hvor det er greit å være ufin mot andre. Og når det kommer til dette med kjønn og seksualitet, så er det en litt sånn frizone. Det å komme ut til folk var... Jeg fikk bare veldig positiv respons, stort sett. Egentlig utelukkende positivt, som er en sjeldenhet for folk i min situasjon. Så ja, veldig glad i vennene mine. Kjønn er altså ikke bare mann og kvinne. Men selv om det er flere personer med alternativ kjønnsidentitet som står fram, så er det fortsatt mange som ikke vet mye om dette. Det er veldig mye i media om dagen om mennesker som føler seg født i feil kropp, eller som er født i feil kropp. Jeg fortsatt tenker på det som en dame. Hvis hun blir født som Berit, så er hun fortsatt Berit hvis hun fjerner puppene sine. Det har vi jo lest om, men det er liksom et tema som aldri har vært noe aktuelt å reflektere over. Det største problemet med å være genderqueer i forhold til å være trans, for eksempel, er jo at det blir veldig usynliggjort. Det er rett og slett litt mye jobb for en del folk, tror jeg, å sette seg inn i det. Og du møter mange folk som rett og slett ikke gidder å prøve. Uvitenhet og den manglende interesse er bare en del av problemet. Problemet er jo rett og slett samfunnet og et sosialt og moralsk system som ikke tar høyde for at det er likeverd mellom alle uansett kjønnsuttrykk. Diskriminering er jo alt fra, tenker jeg, strukturell diskriminering hvor man har en redusert tilgang på rettigheter og goder som andre mennesker i samfunnet har. Det utsettes man for når man er trans. Så er det jo da saken om selvvalgt juridisk kjønn som vi er opptatt av. I dag er det jo dessverre slik at vil du skifte kjønn, så må du også sterilisere det. Det vil si kastrere det. Også det, altså i situasjoner hvor folk ikke er fiendtlig innstilt, hvor man likevel er nødt til å forklare og forsvare seg, er diskriminering. Da. Så at det at jeg må sitte, eller altså jeg må ikke sitte, men at jeg velger å sitte her i et intervju og forsvare og forklare identiteten min, er i seg selv diskriminerende på et eller annet nivå. Altså andre menn slipper å gjøre det, mens jeg må. Det er en prosess, altså tilegne seg kunnskap, bli vant til dette, altså tenke nytt omkring de normene som man på en måte tar som selvfølge, da.
Jeg og veldig, veldig mange jeg har møtt synes det er helt fint faktisk moro å svare på spørsmål om det. Man skal ikke spørre for eksempel om genitalia eller om folk har hatt operasjoner og sånne ting. Men hvis det kommer til liksom, hvilke pronomen folk foretrekker, så er det bare å spørre. Fordi vi vil at folk skal forstå oss bedre, og jeg antar i hvert fall ikke at folk gjør det sånn helt uten videre. Det er flere, så vidt jeg vet, altså det er flere folk som er åpne om at de er trans nå. Og det vi egentlig håper på at flere skal tørre å komme seg over den berømte dørstokkmila og komme seg ut og si at se her, verden, sånn er jeg. Tenker jeg at så lenge det står noen folk og klager på at livet deres er ræva, så håper jeg jo at det vil forandre seg i en bedre retning for dem. Det kjønnsdelte samfunnet er altså ikke optimalt for alle. Men er det egentlig så viktig å dele folk i mann og kvinne? Ja, sånn har det vært bestandig. Jeg vet ikke. Det er lett å forholde seg til. Ja, viktig og viktig. Altså, jeg tenker ikke så mye over det. Viktig er det jo ikke. Jeg tror ikke egentlig det. Nei. Nei, egentlig ikke. Eller jeg vet ikke. Nei, det var et vanskelig spørsmål. Kjønn er nok en av de seigeste, på en måte, ja, moralske normene som på en måte eksisterer i samfunnet vårt. Så det kommer nok aldri til å gli helt uproblematisk. Altså, kjønn som system er jo noe vi kollektivt skaper hele tiden, så det er jo i stadig forandring. Jeg tror at kjønn er på vei ut igjen. At det er ikke noe om altså jeg snakker ikke om det biologiske. For det er jo den reproduserende delen. Den er jo klart at den vil jo alltid være der. Ellers så dør vi jo ut. Men kjønn som konstruksjon tror jeg folk blir mindre og mindre opptatt av. Kjønn er altså mangfoldig, og modellen som bare består av mann og kvinne, er ikke nok. Kanskje det er på tide å tenke nytt og sprenge kjønnsrammene.